Mange skier over sentrum som om to styr. Boka om Oslo er fortellinga om to byer. Som om historia til hovedstaden var Charles Dickens. Hvis du lurer på hvem jeg rapper, det er klart hvilken. Jeg er fra Oslo Øst, det har du kanskje skjønt. Det er mitt univers, passet er oransje og grønt. Grønlandsleire er hovedgata i byen min. Jeg er en grore. Men det handler jo om å beskrive på en måte sin egen virkelighet da, og oppvekst. Så det er jo ikke et album for folk fra Romsås, fra mener. Jeg tenker at det du skriver best om, det er det du vet selv. Og det er da folk kan på en måte kjenne seg igjen i, eller forstå hvor du kommer fra. Sånn som jeg hører på Nas masse, og Nas kommer fra Queensbridge liksom. Du må ikke være fra Queensbridge for å skjønne Nas sin verden, som du gjør ved at han beskriver nettopp det han kan best, sin egen virkelighet. Så det er det jeg på en måte prøvde å gjøre, og det var en av de tingene jeg tenkte at jeg måtte gjøre når jeg skulle gjøre en solo-greie, var å på en måte gå tilbake og finne liksom, hva er det som er identiteten min, på en måte, som person, og hva med den kan jeg skrive om som andre kan relatere til. Jeg er på Tøyen, bader sommernatt med hull i her. Det er sjelden noe er lenge vekk en telefon. For meg så har det vært en greie at jeg, når jeg på en måte har følt at jeg har blitt flink til å skrive på norsk og rappe på norsk, så har på en måte målet mitt vært at hvis jeg kan snakke om det, eller hvis det er noe som opptar om meg, så skal jeg klare å skrive låtene. Så jeg jobbet på en måte i den retningen. Jeg tror igjen at liksom det der, når du gir noe av din personlige erfaring, det er oftest da på en måte andre kan se, kjenne igjen noe som de også har, eller som de ikke har, men forstår liksom da. Så du ser jo det med veldig mye rappere, tror jeg, på en måte på de seriøse låtene, når de snakker om seg selv. Jo mer personlig det blir, jo mer skjønner du av personen, jo mer på en måte kan du tenke over det i forhold til deg selv da, eller folk rundt deg, folk du ser. 2001 natt over Oslo Øst. Så mange stemmer som til sammen blir til. Jeg vokste opp med en mamma som var lærer. Det er jo veldig dårlig betalt. Alle lærere burde få mer betalt. Men mora mi, hun sparte hele året. Vi spiste, sånn som jeg opplever det, det var ikke sånn det var, men som jeg opplever det, så spiste jeg risotto hver dag til middag, liksom. Og mora mi hadde sånn der stålkontroll. Hvis jeg hadde bøffet 10 spenn ut av liksom lommeboka hennes, så regnet hun ut på slutten av måneden, liksom, så manglet det 10 kroner i hva hun hadde inn og ut. Så jeg kunne ikke bøffet 10 spenn. Men det gjorde var at på de to månedene som er lærersommerferien, så var jeg borte og vekk fra jeg var en liten kid. Sånn at jeg har reist veldig mye fra jeg var barn. Jeg var ute av første verden første gang jeg var 6 eller 7. Og møte på en måte det, å møte helt forskjellig virkelighet fra din egen, da. Det tror jeg er sunt for alle. Se at verden fortoner seg på en helt annen måte enn ser opp andre folk. Så det har gjort mye med perspektivet mitt. Ja. Jeg er en grorudør som nettopp flyttet lenger inn. Vi leker ikke Queensbridge eller Southampton. Jeg tror det er kanskje det viktigste som artist, er at du finner din egen greie i nødvendig. Fordi liksom, det er ikke imponerende å tegne over en tegning fra noen andre. Liksom. Hvis noen har gjort det før, så er det aller fleste tingene, det bare er ikke noe spesielt med at du gjør det. Og når NWA skal fakte polisen, liksom, så var det var et tidspunkt hvor ingen hadde laget den låta. Skjønner du hva jeg mener? Ja. Og over hele verden tenkte folk, ja, faen, fuck the police, det er faen meg enig, altså, fuck dem. Og det bare resonerte, og var jo en av grunnene som på en måte gjorde enda ble så jævlig svære, som banet vei for helt sinnssykt mye. Men etter det nå, hvis du lager en fuck the police låt, det er ikke spesielt imponerende, det finnes 100 av de, liksom. Du må bringe noen gjest til dem. Jeg er med folk som alltid gjør noe, har noe tull på ferd. Møt meg på Tøyen, bade sommernatt med hull i her. Som rapper så må jeg på en måte si at jeg har lært om meg selv at jo mer jeg, at jeg, det er som en muskel da, hjernen er som en muskel, og rap-delen av hjernen min er som en muskel. At jo mer jeg skriver og jobber og spiller, jo bedre blir det jeg gjør, og jo fortere får jeg til å gjøre noe bra. Så hvis jeg liksom er med å lage et album, og så stopper det, og så går det liksom 2 år til neste gang vi lager et album, så begynner jeg på en måte på null igjen, da. Jeg fant prinsessa mi blant haugestuas blokker. Vi ikke flytter herfra selv om dem tilbyr meg halve kongen. Veldig mange av de tingene som på en måte vi ser på som
grundläggande liksom det här må være i orden før vi kan begynne å snakke med det hele tatt. Altså på en måte menneskerettigheter og sånne basic ting da, hvordan vi som mennesker helt nye. Menneskerettigheter også, helt konkret fra 48 eller noe sånt. Og før det så var det på en måte bare å holde på. Og det veldig mange ting hvis du ser på menneskenes historie som på en måte nå, så liksom det ikke greit å slå damer i. Liksom. Det ikke lenge siden det var greit. Og det drit. Så det var ikke bedre før, liksom. Så ser jeg at musikkmessig så det jo jævla mye kulere. Det mer kul musikk nå enn det var på 10, 15, 20 år siden fra også. Det lettere å få tak i, liksom. Når det kom album når jeg var kid, så tok vi T-banen fra Rose, tok et halvtime. Gikk jeg på Jernbanen til Vitt Arkaden, liksom, spurte om de hadde fått inn nye album til Cypressin, så sa de nei neste uke. Så kom vi tilbake neste uke, da hadde vært der i 3 dager allerede, så var det utsolgt. Nå så det helt umulig for folk å forstå den greia, da. Du blir forbannet hvis du går inn på Netflix, så det tar mer enn 2 sekunder før TV-serien din starter, liksom. For så, jeg mener, det kom ut en ny bok, så gikk de fra Tyskland til Tromsø for å levere boka så noen kunne kopiere den, liksom. Det ikke så langt tilbake i tiden. Aker Alna. Og de hører på meg overalt, Holmlia til Haugestua. Det jo et uttrykk som på en måte betyr å liksom være sin egen mann, på en måte, stå og klare seg selv. Men så har jeg på en måte puttet noen andre ting inn i det litt grann også, som handler om det samme, men på en måte i en annen grad, og på en måte stå opp til og for den du på en måte. Det jo ikke alltid det like lett. Du kan mene noe, og så det ikke alltid det like lett å på en måte stå for det i liksom forskjellige situasjoner hvor liksom noe skjer. For eksempel hvor du liksom blir konfrontert med hva som deg og din identitet og dine verdier. Jeg tror alle har den på et eller annet tidspunkt. Prinsessa mi blant Haugenstuas blokker vil ikke flytte herfra selv om den tilbyr meg halve konger. Yeah, så kan du høre byen puste inn. Du finner meg med lua nede i øya bak i bussen din. Jeg så Oslo, du kan kalle meg for Halvar Sinsen, Disen, Kampen, Granstad. Og de hører på meg overalt, Mortensrud og Ammerud, hele byen kant i kant. Jeg så Oslo, du kan kalle meg for Nilsen, så la meg sende ut en hilsen. 2001 natt over Oslo Øst, så mange stemmer.